jeg ser ikke hva hun er. 2, 1, kjør. 3, høyre, 40. 3, venstre, over krøn. Omgående, kort, 2, høyre. 5, venstre, over krøn. Kort, 6, høyre, til gupp. Omgående, 4, høyre, pluss, over krøn, 50. Feildosert, kort, 3, venstre, over krøn, åpner. 50. Kort, 3, høyre, 50. Kort, 3, venstre. 4, høyre, 4, venstre. Hold inner, over krøn. Fem høyre. Veide eller her? Faen at jeg detter ut der altså. Fem venstre, nyper, over, krøn, lang. Krøn, 100. Fem høyre, over, krøn, hopp, 80. Kort, 4, venstre, over, krøn, 100. Her er det glatt. To venstre, åpner, hold inner, 60. To venstre, over krøn, og nyper, 50. Så er det krøn, omgående, to høyre, lang, 50. Seks venstre, over krøn, 40. Kort, fire høyre i veidelen, nyper, 50. Den har nypet. Ja. Varning, 60. Kort, 3, venstre, over krøn, 60. 3, venstre. Ja. 4, venstre, pluss 30. 4, høyre, over krøn, halvlang, nyper. Den har nyper. Ja. Opp, 50. Krøn, 30. Krøn, omgående, 6, høyre, over krøn. Varning, 50, glatt, 2, venstre, hold inner, 30. Kort, 5, høyre, 5, venstre, over krøn, 5, høyre, over krøn, 30. Kort, 5, venstre, hold inner, over krøn, nype, 3. 4, venstre, hold inner, over krøn, ned 30, gupp 60. Her er veidel, nei, høyre, men jeg er to høyre. Hæ? Er to høyre her? Ja, du må jo. Ja, jeg datter litt. Hold venstre, over krøn, 3, høyre, halvlang, over krøn, 50. 5, høyre, nype, 4, varning, 30, 2, venstre, 2, venstre her. Lang, nyper. Krøn, kort, to høyre. Hold venstre, over krøn. Fem høyre, over krøn, halvlang. Fem venstre. Varning, 50. Åpning, 3 venstre, nyper. Hold inner, 80. Krøn, kort, 3 høyre. Kort, 2 venstre. 30. Kort, 3, høyre, 50. Hold venstre, over krøn. Omgående, kort, 5, høyre, over krøn. Ned i kort, 3, venstre. 5, høyre, over krøn, 50. Krøn, usynlig, stort gupp. Krøn, 60. 5, høyre, minus. Usynlig, stort gupp. Hold venstre, over krøn. Kort, 2, venstre. Over krøn, 20. Varning. 4, venstre, over krøn. 2, høyre. Over bru. 20. 20.